Det har kommet mange anklager mot Islam Net og Fahad Qureshi. Oppfordres det til terror og vold under disse møtene? Overhovedet ikke. Det det rene sludder. Tvert imot, og dette vet jeg har vært et tema under flere av disse konferansene. Jeg var til stede på deres Scandinavian Peace Conference i 2014, og da hadde de et helt eksplisitt oppgjør med profetens umma og det å reise til Syria. De hadde en uhyre veltalende siste predikant den dagen jeg var der, og han var klinkende klar. Det de som reiser som har vendt islam ryggen. Så Islamnet helt definitivt ikke blant dem som oppfordrer til vold og terror.